treneren har vel hatt. Det har nettopp hatt kamp mot Førde. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes vi vinner fullt fortjent til slutt. Førde gir oss god kamp i første omgangen. Vi leder 3-1. Vi får 2 mål på slutten der og andre omgangen. Så ja, da vi er best største parten til kampen. Og ja, 7-1, det sier bare sitt. Det begynner å knives til i toppen. Hvem tror du rykker opp av Lysekloster, Sotra eller Fyllingsdalen? Nei, det tror jeg ikke blir avgjort før siste serierunde, så det er artig at det er spennende i toppen der også. Så hvem det blir, det er jeg litt usikker på, men det er jo Sotra og Fyllingsdalen siste kamp også. Så det er mye som kan skje der oppe, så det er i hvert fall ikke avgjort. Det var Egon da, så takk skal du ha oss for å lykke til videre. Takk skal du ha.